Det er den svarte som gjør at det ser så, eller den blinker.
Brugata. Det buss for trikk fra Jernbanetorget til Birkelunden. Du kan bytte til bussen allerede her på Brugata. Bussen går fra holdeplassen I Hamburgsborgata. Denne trikken kjører til Jernbanetorget. There will be replacement bus service from Jernbanetorget to Birkelunden. You may change here for the bus service. The bus leaves from Hamburgsborgata. This tram will take you to Jernbanetorget.